Jeg heter Julie Yuqing Ye og klassisk pianist fra Oslo. Jeg har jobbet en del med Pauline Hall sin pianosonate I fismål. Den nok ganske ukjent for de fleste. Pauline Hall var en norsk komponist som levde på slutten av 1800-tallet, begynnelsen av 1900-tallet, og var en ganske viktig skikkelse I norsk musikkliv, både som komponist og som musikkkritiker, og ja, kanskje drivkraft for å få mer ny musikk, mer ny internasjonal musikk til Norge. Det var Christian Gøvelen, direktør for Kode I Bergen, som viste meg verket og fortalte litt om Pauline Hall, og som spurte da, om jeg var interessert I å spille det på en Kode-konsert på Sildestøl. Og det hadde jeg selvfølgelig veldig lyst til. Det var jo veldig stas, selvfølgelig, å få være den som spiller den igjen etter så lenge. Litt press også, egentlig. Fordi jeg har jo lyst til å spille den bra nok til at jeg føler at jeg rettferdiggjør musikken. Ja, det en klaversonate I ganske sånn tradisjonell sonatesatsform. Fire satser. Den første satsen den som mest variert, og kanskje på en måte mest innholdsrik. Den også den lengste satsen. Det et verk som tar 25 minutter pluss, så det ganske sånn storskala verk. Som også kanskje gjør det litt sånn spesielt I norsk musikklitteratur, for bortsett fra Grieg sin pianosonate, så har vi jo ikke på en måte et så stort klaververk fra den tiden. Bortsett fra Grieg da, og så har man jo faktisk Pauline Hall sin sonate også, bare at den blir jo ikke noe særlig spilt. Andre satsen som andre satser I flest, ganske sånn rolig, veldig vakker. Nesten litt sånn koralaktig. Det en veldig sånn skikkelig sånn ro over det. Jeg øvde mye av innstuderingen var faktisk I en kirke. Jeg øvde mye I en kirke. Og akkurat den andre satsen passet veldig godt inn der, synes jeg. Tredjesatsen en scherzo, så den litt sånn lystig og leken og ja, spøkefull. Da. Høres helt I begynnelsen litt ut som nesten som en sats fra barokk-suite, som litt morsomt, for det kommer litt sånn ut fra ingenting. Og så den litt folkemusikkaktig, og så har den også en midtdel som ikke høres ut som noen av delene, egentlig. Så den litt sånn overraskende og har mange raske vendinger. Satsen definitivt mest dramatisk og virtuos. Vanskeligst kanskje også å spille sånn rent teknisk. Og kanskje litt sånn typisk siste sats I en romantisk sonate. At det skal liksom, alt skal skje, og så tror man at høydepunktet nådd, og så kommer det enda et høydepunkt. Så den bare ruller og går veldig sånn, stormfull.
Ja, nå sitter jeg med notene til denne sonaten, og det som litt spesielt og synd, kanskje, egentlig, at den ikke utgitt sånn ordentlig. Den jeg har lest den fra originalmanuskriptet, som man finner på Nasjonalbiblioteket sine nettsider. Sendte en mail til Astrid Kvalbein, som har skrevet doktoravhandling om Pauline Hall. Og hun måtte ta noen sånn lignende valg når hun skulle fremføre noen sanger av Hall. Der det også bare original manuskript og litt sånn crossing og dodling og sånn. Og da sa hun at de pleide å ta det valget som liksom ga mest mening, sånn musikalsk, dramaturgisk, det som lå best, på en måte, det som ga mest mening for dem. Og det var veldig deilig å høre at jeg liksom på en måte kunne ta litt sånn kunstneriske valg og ikke være sånn historiker og prøve å gjøre det liksom, ja. Ja, at jeg kunne ta en vurdering selv på hva jeg synes hørtes best ut og hva som lå best i fingrene da. Men det var veldig uvant, for som klassisk musiker så man nå om dagen veldig trent til å liksom bare lese veldig nøye akkurat det du så i notene, og så prøve å gjøre det så presist som mulig. Så det å på en måte å velge ut hvilke noter jeg vil spille og hvilke partier. Hvis jeg søker ut, da skal jeg ha det med, skal jeg ikke ha det med. Det var litt spesielt, men jeg føler kanskje litt sånn ekstra eierskap over den musikken, eller resultatet da. Det var her jeg hørte for første gang en konsert med bare kvinnelige komponister. Pianostudentene på Norges Musikkhøgskole hadde det her i regi av Jorunn Marie Bratteli, tror jeg. At de spilte en hel konsert med bare kvinnelige komponister. Og det var så mye fint, og jeg hadde ikke hørt om det aller, aller meste av det. Og nå føler jeg at jeg litt sånn inn å spille og finne frem musikk av kvinnelige komponister.